her er jo en benk.
Du
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. At jeg ville begynne å jobbe i dyrepark.
Men det nede, jeg stikker jeg tar på lasjonen. Starten av hovedporten til Akershus festning. Ja. Butikken på Gran overtatt. Så jeg hadde
Og dette er jo Olav. Hei, det er Jørgens. Jeg sjekker kaloriene, det er jo mest viktig her, da.